Når du da har fått rutet opp brystene dine, så legger du bare da i kald panne, og så skrur du på temperaturen på cirka middels. Når det begynner å bli gyllent, så kan vi begynne å krydre, og samtidig skru opp temperaturen mot middels pluss. Og her krydrer jeg bare med salt og pepper. Og når du da endelig får snudd brystene, så tar du salter og pepper på oversiden også. Nå kan det være greit å ha i litt smør. Når da brystene også er brune på undersiden, så er faktisk brystene helt ferdig. Så der, Kjelling, der har du ordentlig gode, saftige og sprø andre bryst.